Hallo. Hallo, du. Hysj, men du. Velkommen. Hallo, jeg hadde bare lyst til å si hjertelig velkommen til Carl spiller Super Mario 64. Blablabla. Hysj. Blablabla. Ja. Hjertelig velkommen tilbake, kjære internett, til Super Mario 64. Carl spiller Super Mario. Og vi kan jo begynne dagens episode med å utforske tredje, kanskje egentlig andre etasje, tredje etasje. Litt avhengig om du teller med kjelleren. Så hvor skal vi gå først? Er det store spørsmål vi kan gå hit? Det gjør vi. Til den der stygge edderkoppen her. Wet Dry World. Shocking Arrow Lifts. Og en liten sånn fun fact om den verden her. At litt avhengig av hvor høyt du hopper inn i bildet, så høyt blir vannet i brettet. Så det er jo litt artig, kan du si da. Ikke alle som visste det, kanskje. Men mange visste sikkert det. Det er jo en av de godt kjente hemmelighetene i Mario, i Super Marios. Sånn, og sånn. Skal vi se. Veldig bra. Så, oi. Hva skal vi ta først? Det er liksom, det er så mange stjerner at man ikke helt vet hvor man skal gjøre av seg. Men det er det som er litt gøy også. Det er det som er morsomt. Åh, se på han. Og bare ble. Sorry, Mac. Men det er vel noe her, er det ikke det? Skal vi se. Oi. Sånn var det jeg skulle prøve på. Åh, oi da. Så bare. Kom igjen. Ja da, det gikk kjempefint. Kjempefint. Oi. Og der. Haha. Episodens første stjerne. Veldig bra. Da kan vi jo starte neste episode med neste episode. Gå videre i denne episoden, mener jeg selvfølgelig. Nå er det sent på kvelden igjen, og jeg er litt surrete. Men vi kan jo ta en annen kul stjerne. Det var vel så høyt jeg kom, tror jeg. Så ikke jeg tar helt feil. Nå får vi se. Jo da, det blir ikke stort høyere enn dette her. Så det er bra. Men da er spørsmålet. Hva tar vi nå? Vi kan jo ta den her. Den er spennende, fordi det også er en sånn stjerne som jeg ble veldig overrasket første gang jeg oppdaget. Fordi det har sånn der, ja, det er en sånn utforskingsstjerne, en sånn der, wow, seriøst, husker jeg tenkte. Kanskje ikke akkurat det jeg tenkte, men det var noe sånt jeg tenkte da jeg oppdaget dette her for første gang. For det er liksom, du har hovedverden, men her, hvis du bare følger den veien her, så er det en helt ny verden. Oi, nei, slutt. Slutt opp, sånn. Her, ja. Ikke sant? Så det er litt stas, det er litt kult. Skal vi se. Nå husker jeg jo ikke hvordan i all verden du får alle disse stjernene, men det er vel. Jo, stemmer. Du har en sånn der. Men hvor er den andre? Jeg må ha en sånn blåbokk. Skal vi se. Hvor er blåblokk? Jeg trenger det, altså. Der er den. Ok. Da gjelder det bare å senke vannet. Ned dit. Skal vi se. Oi, vi puster litt. Skal vi se. Sånn. Der har vi vannsenkeren. Skal vi se. Den lille alien-pyramide-ufo-tingen der. Jeg vet ikke om det finnes noen konspirasjonsteorier om den. Om kanskje Mario-universet egentlig har aliens. At Mario 64-verden er i ferd med å bli invadert av utenomjordiske skapninger. Jeg vet ikke. Ok, det gjelder bare å være kjapp. Sabrura, skal vi se. Oi, det kan gå igjennom stemmer. Skal vi se. Da er vi ikke så ille vel. Hvor er. Er det her? Nei. Er det her? Nei. Ah, hvor var den da? Ikke i sirkel? Det var ikke meningen. Men vi kom tilbake, så det passer fint. Skal vi se. Sånn. Oi, den kunne jeg ikke gå igjennom. Skal vi se. Der var den. Perfekt. Da vet du. Skal vi se. Oi. Nei, men. Sånn, det er bedre. Wall jump, fikser alt. Sånn. Den andre stjerne du kan ta her er vel, så vidt jeg husker, sånn der rød pengestjerne.
Så det driter vi, som vanlig. Og nå skal vi ha vannet helt på bånd, tenkte jeg. Se hva som skjer da. Fordi det er nemlig... Jeg mener at det er dette her som var det smarteste. Fordi jeg skal helt ned der, og så skal jeg smekke den. Oi, det var ikke meningen. Sånn, og boom! For dette her, den også sleit jeg lenge med, husker jeg. Dere som har spilt det vet kanskje hvorfor. Kanskje dere også sleit lenge med den. Da, kom opp der. Kommer jeg opp her også? Ja, kanskje. Oi, ufta. Kanskje skal bruke han. Han er en luring. Kom bort her. Din gale skapning-ting. Du, sånn ja. Og så bare, ufta. Det var ikke helt bra. Der bomma vi. Kan ikke du komme bort her? Sånn ja. Og så prøver vi igjen. Nei! Nei og nei, ufta. Nå må vi ikke prøve igjen. Nå tar vi en tur tilbake igjen. Nei! Åh, shit! Åh, nei! Uff, da. Der fikk Mario den på rumpa. Det var ikke bra. Det var litt dritvis, nå var jeg litt nybjenn. Det er like gøy hver gang. Skal vi se. Men vi gir oss ikke. Nå, liksom, nå begynner vanskelighetsgraden å stige litt, føler jeg. Enten eller så har jeg en dårlig episode igjen, men det er litt sånn rundt her, så begynner det å bli mer komplisert å få hver enkelt stjerne. Skal vi se. Der ja, kom her, kom ned. Åh, perfekt. Hvis vi klarer det igjen nå. Åh nei, åh nei. Oi da. Uff. Åh, shit, flammer. Det er heller ikke bra. Kanskje vi ikke bare kan ta den. Oi, du har ikke rettet på rumpa litt så mye, Mario. Nei. Ja. Nå, nesten. Det var nesten. Vent da. Det er liksom litt... Nei, ok. Det er litt tryggere å gjøre det på egen hånd. Men ikke bestandig. Ja. Hva med her da? Her kan du vel klare det. Ok, sånn. Og så. Perfekt. Fikk jeg til og med litt penger. Åh! Oi! Det var ikke helt meningen. Men, nå er vi oppe. Det er det viktigste. Oi. Sånn, ja. Oi. Slutt. Slutt opp. Sånn, ja. Og da, hvor var det jeg skulle da? Jo, stemmer. Stemmer, stemmer. Oi da. Ikke sånn. Og beklager jeg at jeg surrer litt, internett, men dette er en av de stjernene som er litt sånn krolete. I hvert fall måten jeg har valgt å gjøre det på. Nå finnes det helt sikkert smartere metoder. Oi, der! Perfekt! Da skal jeg bort der. Hvis kameraet vil være med meg, så kommer jeg bort der. For jeg tenkte... Åh, Jesus. Sånn. Hvis jeg nå klarer... Nei! Nei, men Mario! Seriøst, altså. Nå er det ødelagt. Ok, der. Hvis vi nå... Ah, nesten. Oi, oi, oi. Kan jeg bruke den, kanskje? Ja, det kan jeg. Ok. Yes, flotters. Nei, men da. Da. Ordner det seg. Skal vi se sånn? Og så må man bare forte seg. Skal vi se. Er den, ikke sant? Ja. Oi. Det var ikke helt meningen. Og dette sånn. Og så inn her. Nei! Jo da, det gikk. Åh, det gikk akkurat. Jesus Christ. Da fikk vi stjerna. Den er en av de mer kronete stjernene i spillet, altså. Det synes jeg i hvert fall. Vet ikke hvordan det er med dere. 46. Klarer vi 50 opp episoden? Det tror jeg ikke. Men det er vel en Toad, er det ikke det? En Toad her. Er det noen Toad her? Der er det en Toad. Han har vel en stjerne til oss, er det ikke det? Du, ikke driv og kos med veggen. Du! Mario, må du skjerpe deg. Der! Du. Ja da, han hadde en stjerne til oss, vet du. Det er bra, Toad. Det er veldig bra. Da er vi 47. Kjempebra. Skal vi se. Da går vi videre til en annen verden, tror jeg. Det er mer å finne der, altså, men...
Rysto, jeg litt mer nysgjerrig på andre ting. Så vi kan jo ta for eksempel... Den! Den er fin. En søtt lite bilde. Koselig lite mini-bilde. Skate to the mountain. Og så er det vel noe... Er det ikke her det er hemmelig? Jeg mente det var det, at du kunne ta en snarvei eller sånt. For du kan jo... jeg vet ikke om jeg tør. Nei, jeg tør ikke. For det var et eller annet der. Men jeg husker ikke. Jeg tar ikke sjansen. Nå har jeg dritt meg ut nok i denne episoden her, at nå... tar vi ikke sjansen på å dritte oss ut enda mer. Det gjør vi ikke, ass. Så vi får ta det på gamle måten, og bare... Oi! Ja, det gikk bra. Sånn. Og... scaler... Ja, her! Her også er det ting. Er ikke det? Her kan du ta en snarvei, mener jeg. Fordi... Ja. Men vi venter. Vi tar den tradisjonelle måten først. Jeg er liksom litt mer vågal enn ikke internett ser på. Skal vi se. Oi. Du, han er skummel. Han nå. Han liker jeg ikke. Han kan ta lua mi, han. Og det er ikke noe hyggelig. Oi. Ah! Se der, han tok lua mi. Løkka mann. Ok, skal jeg ha han tilbake? Du, gi meg lua mi. Det er faktisk... Nei. Det gikk bra, så fikk jeg den til meg. Ja, perfekt. Yes. Det var kanon der, selvfølgelig. Ja. Det var det som var der. Det kommer tilbake til meg, sånn delvis, gradvis... stykkevis. Skal vi se. Hvis jeg nå kommer opp igjen. Det var fint. Neimen, du, nå er det greit. Oi! Hoho! Den var nice. Den var mindre nice. Der! Ok. Nå skal du høre her, Apokat. Du kan ikke bare gjøre sånn, vet du. Den har jeg betalt for. Det er min. Den er min. Jeg kan saksøke deg. Jeg kan anmelde deg for at du stjeler hatter, altså. Det er ikke noe koselig av deg i det hele tatt. Død! Det er veldig vanskelig å skulle... Det er liksom så liten plattform nå. Død! Kjærest, nå kommer du her! Nei! Nå kommer du her! Hva har ikke vært det, faen, kom! Det var nesten... Det er litt rart at du får fullt liv av å bade litt. Det er... jeg vet ikke om det er fordi... Oi! Nei, men datt du ned i vannet, du... Det vet jeg ikke om hva meningen. Betyr det at han er støkk nå, at han ikke kan... Har han drukna? Jeg vet ikke. Kanskje vi må leve uten hatten vår litt? Og så bare komme tilbake og hente. Møkka fuckings monkey, ass. Ærlig talt. Det er ikke noe hyggelig helt tatt. Å nei! Det var ikke helt med vilje. Ja. Greit. Vi reiser oss opp igjen. Som om ingenting har skjedd. Vi kan prøve oss på den der, siden vi allerede er litt fucked. Så der, ja. Ikke sant? Hvis jeg nå klarer. Jeg mener det skal være mulig. Nei, det var ikke helt mulig. Shit. Det er mulig, men det gikk ikke helt som planlagt. Men nå skal vi få tilbake hatten vår. Og i tillegg få noen stjerner. Dette var... jeg har ikke vært så flink i denne episoden her, altså. Jeg har ikke det. Så. Men her er det i hvert fall noen snarveier som jeg vet om. Oi. Ups. Å nei! Uff. Eget. Skal vi se. Kommer cola rap. Scale the mountain. Jeg prøver, takk. Og vi løper opp et fjell. Vi skal banke en tygg av et katt. Som er jappa hatt. Hatten min. Jappa banna opp et katten. Takk penger til å kjøpe egen hatt. Derfor må vi finne han og banke den opp. Sånn at vi har hatten vår tilbake.
fem og ten for det stålen, og nå skal vi banke så hardt. Det var nesten jeg tok inn på et sekund. Død! Så han står og tånte meg, den møkka. Seriøst, altså? Nei, der trodde jeg tok tak. Han der er veldig irriterende. Hele verden er imot meg. Hva har Mario gjort for å fortjene dette her? Han er bare hyggelig, så kommer den der stygge apekatten. Død! Jeg kjenner en apekatt som er mye teitere enn deg. Han er faktisk enda... Du er enda teitere enn han, når jeg tenker meg om. Vet du hva han heter? Jeg kan gi deg et hint. Han har brun pels. Nei, svart pels. Og så er han av og til litt... Umulius. Der! Tok jeg en. Let go your cho... Ja. Nå skal jeg kaldkvele den forbanne apen. Nei, hva? Sånn. Vær nå. Så, ja. Jeg trodde jeg skulle få en stjerne nå, men jeg gjorde kanskje ikke det. Greit. Og der er en stjerne. Neimen. Den kan jeg sikkert hoppe til hvis jeg føler meg vågal, men det gjør jeg ikke. Oi. Jesus. Og her også er den hemmelig. Er det ikke det? Jeg er kanskje ikke helt annet. Men det er snart. Oi. Oi. Skal vi se. Ok. Her er det, vet du. Her er det hemmelige ting. Det er sånn stjerne der. Men måten man får den på er ikke å hoppe bort der. Men det er... Oi. Det var ikke der heller. Men det er... Der! Er det hemmelige ting. Og det passer meg fint. Jeg liker sånne sklir. Sklir er gøy. Bare woo! Det er så fine. Det er fine bilder, og... Er kos. Og litt sånn catchy, happy musikk, og... Da-da-da-da-da. Da-da-da-da-da. Da-da-da-da-da-da. Spill det magio. Vær slemme mot apekatter, vi spiller magio, kveler apekatter. Stjerte hatten min, da ble jeg sinnet, og så drepte vi en apekatt. Og der klarte vi det. Kjempers, da fikk vi en stjerne til. Det er bra. Da rakk vi ikke 50 stjerner i dag. Men det var nesten. Da får vi nesten ta det i neste episode. Så da sier jeg, for denne gang, tusen takk for meg, kjære internett. Tusen takk for at dere så på. Og ha det bra! Do, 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 subscribe!